Ja, da er neste tema dette med markedsføringsloven. Og da er det sånn at du skal kunne vurdere problemstillinger i forbindelse med reglene i markedsføringsloven om forbrukervern og likestilling, og gjøre rede for hvordan loven blir håndhevet. Det betyr at du skal kunne reglene om hvem som håndhever og hvordan de blir håndhevet, og du skal kunne se på konkrete markedsføringstiltak og se om dette er greit eller ikke. Hensikten eller formålet med markedsføringsloven er at den skal gi myndighetene grunnlag til å føre tilsyn med markedsføring, handelspraksis og avtalevilkår i forbrukerforhold. Den skal også kunne gripe inn mot virksomhet som er i strid med god markedsføringsskikk. Forbrukervernet i markedsføringsloven finner vi da som vern mot urimelig markedsføring, altså i kapittel 1 og kapittel 3, vern mot det vi kaller urimelig handelspraksis i paragrafene 6-9, og vern mot urimelige avtalevilkår som vi finner i paragrafene 22-24. Hvem er det da som håndhever markedsføringsloven? Først og fremst er det forbrukerombudet. De skal føre tilsyn med næringsdrivende, slik at de følger reglene i markedsføringsloven. Forbrukerombudet har makt til å kunne forby annonser og annen reklame, og de kan ilegge gebyrer og straff. Det andre organet som vi snakker om her er det noe vi kaller for markedsrådet, som er da en domstol-lignende organ. Hvis det er noen da som er uenige i det forbrukerombudet har sagt, eller forbrukerombudet merker at selv om de har forbudt dette her, og den næringsdrivende fortsetter med det, så kan de fremme det altså her i markedsrådet. Og da blir det altså en dom på dette her.